Hei alle sammen. Det her da Svein Kristiansen, også kalt Kokken. Jeg internasjonal president og grunnlegger for Disciples Motorcycle Ministry. Og jeg ble invitert til å dele et lite vitnesbyrd til dere som går i Tentro, og det synes jeg var veldig moro å bli invitert til. Så jeg hadde lyst til å dele egentlig veldig mye, men på 5 minutter så klarer man ikke å dele alt man har lyst til. Men det er noen ting som jeg tenker på som også kanskje kan være nyttig for dere ungdom å ta med dere videre. Og det er erfaring. Hva har jeg opplevd, og hva er det som på en måte kan relatere til det dere står i, der hvor dere Mitt liv har vel kanskje ikke alltid vært bare en dans på roser, for å si det sånn. Men det begynte med at jeg vokste opp i et voldelig alkoholikerhjem. Havna ut i mange forskjellige situasjoner der. Havna på fosterhjem etter hvert, og også som liten gutt så opplevde jeg også å bli misbrukt. Og det kan skape et vanvittig hat, og det gjorde det hos meg. Og jeg skal fortelle litt mer om det etter hvert. Men en annen ting også som man fikk oppleve, det var jo at når man har en alkoholisert stefar, så ender det opp med at man drikker opp husleiepengene igjen og igjen. Og det gjør at man må flytte fryktelig mye. Og når du da flytter en gang i halvåret, for jeg flyttet altså 23 ganger før jeg var 16 år gammel, så det gjør at du alltid rotløs. Du får aldri noen faste venner. Du får ikke du vet at nå det ikke lenge til før husleiepengene drukket opp igjen og vi blir kastet ut, og så flytter man videre igjen. Og det en situasjon som ganske tøff på en ung gutt og etter hvert ungdom. Og det man da lærer etter hvert, det hvordan alliere seg med de største og sterkeste og tøffeste kanskje også i skolegården, sånn at ikke du ender opp med å bli mobbeoffere hver gang. Og måten man gjør det på da, det at man kjøper seg kompiser og så videre. Og det skaper noe i en, gjør at man havner ut med feil kompiser, man havner i feil miljø, og det eskalerer etter hvert. Og det ikke dit man ønsker å komme, for å si det sånn. Så jeg vil bare anbefale alle egentlig å søke til Jesus, for det var det jeg måtte gjøre etter hvert. Det var etter en større greie som skjedde i Østfold, hvor vi hadde gjort et brekk, og vi hadde vært litt vel voldelige, eller kompisen min hadde vært litt vel voldelig mot den som eide det, og han havnet i koma, og det var ikke noe særlig, for å si det sånn. De var redde han skulle dø og så videre, og dermed så ble vi etterlyst hele gjengen. Politiet avslørte oss først på stedet der, hvor kona hadde ringt politi, og vi rømte gjennom skogen og over en elv og inn til byen. Vi klarte å komme oss unna enda. Det var både politihunder i skogen etter oss og helikopter i lufta og så videre. Det var en rimelig heftig jakt, for å si det sånn. Man kjente adrenalinet pumpe så det holdt da. Vi kommer oss unna og kommer ned i min leilighet, og der kommer det en som banker på døra, og så sier han det at politiet ute etter deg. De rundt og viser bilder av deg og lurer på hvor du hen. Så det lurt at du ligger lavt en stund. Og da hadde mamma blitt frelst et par år før, og hun hadde vært på meg veldig på dette med at du må jo bli frelst, gutten min, dette bra for deg, du må bli en kristen. Og jeg tenkte at det var sikkert bra for henne, altså hun trengte nok en krykke mer enn hva jeg trengte, tenkte jeg. Men man så jo også den forvandlingen som var hos henne. Man så at det vokste frem en fantastisk stolt, flott dame som endret livet sitt fullstendig. Og det gjorde et inntrykk, og jeg tenkte at det der kunne hun ikke klart av seg selv.
det må jo være noe bak. Men det gjorde uansett ikke til at jeg tok den avgjørelsen. Jeg var inne i lang periode og prøvde å tro, for å si det sånn, men klarte det ikke. Det var akkurat som at det grep meg ikke. Men det var sikkert fordi også jeg ville litt begge deler. Jeg ville tro samtidig som at jeg ville fortsette med det jeg holdt på med. Så, men denne dagen her sånn, hvor de da står og banker på døra og sier at du må komme deg unna, så tenker jeg at ok, mamma sa jo at det var et kristent stevne oppe ved Kongsvinger-traktene, så jeg må jo det må jo være en perfekt plass å ligge lavt for politiet. Det er ingen politi i verden som vil lete etter meg på et kristent stevne. Så jeg tok og pakket bagen, og så dro jeg dit. Og så hadde mamma også fortalt meg om dette med at Jesus kommer snart igjen. Så det var derfor hun var så på meg at Jesus kommer igjen og henter sine hjem til himmelen. Og da er det viktig at man har Jesus som Herre, og at man tror i sitt hjerte. For hvis ikke, så kommer man ikke med. Det er bare en vei til Gud, og det er via Jesus, sa hun. Og jeg bare tenkte, nå må du slutte liksom, ikke sant? Jeg hadde ikke kjent ingenting, jeg hadde ikke noen følelse på dette, og hva er det som skjer egentlig? Men denne dagen, når jeg da kommer opp dit på denne campingplassen, så er det helt tomt der. Ikke en levende sjel noen vei. Og det bare grøsser nedover ryggen min, og så bare tenker jeg, fillen, mamma hadde rett. Jesus har kommet igjen og hentet det hjem, liksom. Nå er jeg her, og de er hjemme i himmelen. Så det var helt sånn sjokk for meg med en gang. Men så plutselig hører det spille og synge for andre siden av gata, og så var det bare at hele campingplassen var på et teltmøte, en sånn kampanje som de hadde der i det her sirkuslignende teltet. Men mye herlig musikk og sånt noe, og så kommer jeg bort, og jeg får satt meg inn på bakerste benk, og tenkte jeg får vente på mamma der, så kanskje jeg får lov å overnatte i hytta hos henne da. Det var liksom planen da. Men så sier han foran der at du behøver ikke å rekke opp handa, du behøver ikke å vise noen synlige tegn og komme frem hit på noen måte, eller altså, du behøver bare å ta en prat med Herren inni her. Bare begynne å snakke med han her sånn, og så er du oppriktig på din samtale. Bare si at du vil gjøre han som Herre i ditt liv, og da vil det skje en forvandling. Han vil komme, og han vil forvandle ditt liv. Og jeg tenkte, det her er for enkelt. De prøver å lure meg. Det er garantert. Men så tenkte jeg at jeg hadde jo alltid vært på utkikk etter den største i skolegården, ikke sant? Den som virkelig kunne beskytte meg og passe på meg når jeg bytter skole og sånn hele tiden. Så jeg tenkte jo at hvis Gud på en måte var den største, han hadde skapt alt det her flotte som dere ser rundt oss her på klubbhuset vårt, og han var for meg, og han ville det beste for meg, så måtte jeg jo være bra dum da, hvis ikke jeg ville ha med universets skaper å gjøre. Så jeg tenkte at ok, det er jo verdt et forsøk i hvert fall. Men jeg er kommet dit her nå, Herre, at hvis ikke du er der, hvis ikke du er der som Herre, og hvis ikke du er der som Gud, og forvandle mitt liv nå, gjør noen, riste ut all driten, riste ut hatet for han som misbrukte meg og så videre. Hvis ikke du gjør disse tingene nå, så vet jeg at jeg kommer til å fortsette på dette reiset og dette løpet, og da blir jeg ikke gammel. For mange av de kompisene mine, de døde etter hvert unge, på grunn av livsstilen man hadde. Men i det øyeblikket da, som jeg sier at hvis du kan bare fjerne alt hatet og bare riste ut all driten, så er det greit, da vil jeg ha noe med deg å gjøre. Men du må forvandle mitt liv, og det må være et spennende liv. Jeg orker ikke å sitte på noen hard kirkebenk og håper å sitte der med gamle tanter og si som han halleluja liksom hele veien. Men jeg må ha et spennende liv. Jeg må ut, og jeg må få oppleve noe. Og i det øyeblikket der, så bare kommer det som sånn en kraft ovenifra, og når det treffer hjertet, så bare eksploderer det ut i fingrene og ut i tærne. Og det var en sånn forvandling som bare skjedde i et øyeblikk, som bare inni meg, som bare tenkte, hva er det som skjer nå? Og når det traff hjertet, så var det sånn en eksplosjon, og jeg begynte å gråte. Jeg gråt og gråt og gråt, og hulka, og jeg bare tenkte, altså jeg hadde ikke grått ordentlig siden jeg var 6 år gammel. Jeg gjemte meg alltid bort, og viste ikke til andre kompiser og sånt noe i tilfelle hvis jeg var lei meg.
For da sa stefaren min, jeg fikk en omgang over ræva, og da sa stefaren min, store gutter gråter ikke. Og jeg tenkte at hele veien da, så var det i hvert fall veldig viktig for meg å ikke vise mamma i hvert fall. Altså hvis hun ser at jeg nå blir en kristen, da, så da blir det ingen ende på maset. Men likevel så bare kom det her sånn, og jeg hulka, og jeg gråt og gråt og gråt. Og ut av den gråten så bare kom alt hatet kom ut med tårene. Alt det vonde, alt det der som lå bak og som bare plaget en fra gammelt av, det kom ut med tårene. Og jeg opplevde det som at Jesus, i det jeg tok imot han som herre i mitt liv, så åpnet han porten til himmelen, og så var det akkurat som jeg fikk lov å treffe en ordentlig far. Altså min ekte far, min himmelske far, han som skapte meg i utgangspunktet, og kalte meg med navn, og elsket meg sånn som jeg var. Det var akkurat som han bare kom og ga meg en klem og sa velkommen hjem. Og når han klemmer meg, og når han omfavner meg, så var det som at i armene hans så overlevde ikke synd. Altså elendigheten overlevde ikke, hatet overlevde ikke. Og jeg fikk oppleve det å være fri, fullkommen fri fra det der. Og det var fantastisk. Det var en sånn forvandling som bare skjedde i et sånn øyeblikk som det. Og det var helt utrolig. Så jeg gråt og var takknemlig overfor far. I over en time hulka jeg. Og jeg tenkte, det første tanken min var jo det, nei, fille, nå ser mamma det. Nå blir det ingen ende på maset. Men jeg klarte ikke å skjule det, og jeg tenkte at nå får det bare være. Altså, du har virkelig vist meg at at du er der, at du er til, og at du er for meg. Og den forvandlingen der sånn har vart hele veien til i dag, altså nesten 30 år senere, så sitter jeg her og kan fortsatt fortelle at han har vært trofast, han har vært med hele veien, og jeg har fått lov å leve et spennende liv. Jeg har fått kjenne på ikke at alt ble forvandlet, alt ble liksom fjernet, alle regningene var betalt og alt var bare lykke og fromme. Altså det var ikke nødvendigvis sånn, men det jeg opplevde var at i hverdagene, i alt det som jeg opplevde her sånn, så var jeg ikke alene lenger. Det var akkurat som det var en som var med meg hele veien, og så lenge jeg holdt meg nær til han, og så lenge jeg holdt meg i den omfavnelsen, så var det ingenting som kunne skade meg. Jeg bare visste at alt ville løse seg. Uansett hva som dukket opp av omstendigheter, så kjente jeg den freden. Og i dag er jo den ekstra viktig også. Bare kjenne på fred, kjenne på ro, kjenne at du er trygg. Midt i alt det som skjer nå i de omstendighetene som er, så trenger man den freden i sitt liv. Og du trenger den freden også. Og jeg kan garantere deg en ting, at gir du ditt liv over til han og holder deg nær til han, så vil han være der for deg. Og du vil ikke være alene lenger i alt hva du går igjennom. Du vil kjenne at du har alltid en du kan lene deg på. Du har en far som du kan sitte i armkroken til. Du har en perfekt far som vil det beste for deg. Altså noen ganger så kan vi steppe ut feil, og jeg har steppet ut feil flere ganger etter jeg ble kristen. Men så har jeg fått kjenne hans stemme at nå er du litt dum, altså stepp inn her igjen du, til meg, vær sammen med meg du, ikke sant? Og så har han fått lov å kjenne at den kom på rett kurs igjen. Så hele veien så er det akkurat som en stemme der, som bare er med, en indre stemme, som i form av fred eller uro, som bare viser meg hvilken vei jeg må gå for å være i hans plan da. For han har en plan for deg, han har en perfekt plan for deg, og om du vil følge den, så skal du se at det her, selv om ikke du kan se langt frem og vite alt som foregår etter, jeg holdt på å si, alt dette her som skjer nå, så vet han det. Han er ikke bekymret. Han har faktisk en god plan på deg, og han har ikke planlagt at du skal mislykkes på noen måte. Han har planlagt at du skal lykkes, og at du skal leve i en seier hver dag. Og seieren først og fremst er å oppleve fred, og oppleve den ro, og kjenne at du er trygg i dine omgivelser og hver eneste dag. Jeg har fått lov å reise hele verden rundt, få lov til å fortelle om hva Jesus har gjort for meg. Jeg har også fått kjøre motorsykkel på flere kontinent, og det har vært en helt fantastisk opplevelse. Og jeg hadde nok ikke fått gjort det hvis ikke det hadde vært for min Herre, at han åpnet dører og fortalte meg at dit skal vi nå. Så
så sats ditt liv på han, og jeg tror det at du også vil få oppleve et spennende liv. Kanskje ikke du vil reise hele verden rundt og sånn, men kanskje i dine omgivelser og der hvor du plassert, der vil han bruke deg. Hver en dag så kan han sette mennesker i din vei som kanskje ditt mirakel. Som kanskje du skal være en utstrakt hånd til og få lov til å peke på det som betyr noe av verden. Du verdifull, og du betyr masse for mange omkring deg, men ikke minst og mest for din Herre. Han har bruk for deg. Du et viktig verktøy for han i hans rike. Så sats livet ditt på han, og du skal se at det et mye mer spennende liv enn noe som helst annet. Så jeg vil bare ønske deg lykke til videre i din tentro-undervisning og med konfirmasjon og alt. Det blir sikkert selskaper og sånn etter hvert, så dere må ha lykke til i alt det, og så må Gud velsigne dere rikelig. Jeg har bare lyst til å si til slutt, altså Romerne 10:9. Jeg kommer ikke til å sitere dette nå, fordi at du skal slå det opp selv. Gå inn og se hva som står i Romerbrevet 10. kapittel og vers 9. Ok? Så ha en velsignet sentrotid, og så ses vi sikkert etter hvert. Ok? Ha det så godt.